Det er Mats og Julie, og mitt navn er Oliver Thiel. Mats er 3 år gammel, og han kan ennå ikke telle. Han har aldri brukt tallordet 7. Men han har 7 tennisballer, som han har fått fra faren sin. De ligger i en skuff. Og en dag kom Julie og tok bort en ball, uten at Mats så det. Men da han åpnet skuffen neste gang, så skjønte han med en gang at det manglet en ball. Hvordan er dette mulig? Julie på den andre siden, hun er 4 år, og hun kan telle feilfritt fra 1 til 12. Hun har en jakke med 5 knapper på. Men hvis du spør henne hvor mange knapper er det på jakken din, så kan hun ikke svare. Hvordan tolker du det? Stopp videoen og tenk litt. Spørsmålet og temaet til denne videoen er «Hva er tall?» Og jeg vil tilnærme meg svaret fra 3 forskjellige perspektiver. Og jeg synes det er fascinerende at selv om det er 3 helt forskjellige vitenskapsdisipliner, så kommer de alle til samme svaret. Det første er hjerneforskning, det andre utviklingspsykologien, og det tredje er selve matematikken. Vi begynner med hjerneforskning. Mats kunne altså ikke telle, men han kunne se hvor mange baller det er. Han kunne sammenligne det som han har husket med det som han kunne si nå. Og det er en ferdighet som vi kaller for subitizing, at vi kan se hvor mange det er uten å telle. Og her kan du teste deg selv. Hvor mange er det? Det er 3. Og hvor mange er det? Det er 5. Og dette? Det er 4. Og dette? Det er 8. Hvis du klarte det med 8, er jeg imponert. Her har jeg en modell av hjernen for å vise dere hvordan hjernen jobber med tall. Det finnes 3 forskjellige områder i hjernen som jobber med tall på 3 helt forskjellige måter. Her, nederst i tinningslappen mot bakhodelappen, på begge sider av hjernen, jobbes det med tallsymboler. Det betyr altså med ferdigheten å lese og skrive tall. Og også noen rene operasjoner som vi utfører, gjør vi med tallsymboler med siffre. Den arabiske, symbolske representasjonen av tall. Og så finnes det her, på frontallappen, i overgangen til tinningslappen og isselappen, finnes det språksenteret, og det jobber altså med språk, og det inkluderer faktisk tallordene. Så når barn lærer seg telleramsen og sier 1, 2, 3, 4, 5, så er det språksenteret som er involvert. Og det er bare på venstre siden av hjernen. Men så finnes det et annet område til, og det synes jeg er i alle fall i barnehage aller det viktigste, eller kanskje generelt, det er også på begge sider av hjernen, og det er på isselappen og overgangen til bakhodelappen, et område som jobber med indre bilder. Og det området, det
Er fakt es også så ansvarlig for at vi lagrer oss indre bilder av tall. Den ikoniske representasjonen av tall som mengde. Når vi forestiller oss tall i hjernen, så er det vanligvis ikke som prikker. Det funker nemlig bare med noen få. Så vi kan jo se at det er tre, og det funker kanskje også med fire og fem, men det funker dårlig når det blir flere. Det Hane har faktisk funnet ut, at vi tenker oss det mer som tallinje. Men det er ikke den tallinjen slik som matematikere tenker seg den, med alle tall som har likt avstand. Denne tallinja kan ha hvilken som helst form, og så er tallene plassert der, her er det 1 og 5, og så ser dere at avstand mellom tallene den ble faktisk mindre og mindre, for jo større tall er, jo uviktigere er avstand mellom den. Så avstand mellom 1000 og 1001 er ikke like stor som mellom 1 og 2. Nå bruker jeg her talsymboler for å vise hvor tall omtrent er plassert på denne linja. Men det er som sagt et helt annet område i hjernen som jobber med talsymboler. Så hvis vi tenker på 13, for eksempel, så tenker vi faktisk ikke på 1 og 3 her på dette området. Vi tenker mer på at 13 det er omtrent plassert her, mellom 10 og 20 og litt nærmere ved 10. Det er altså tre forskjellige områder i hjernen som jobber med tall på tre helt forskjellige måter. Og jeg tror det viktigste i barnehagealderen er at barna lærer å knytte disse to områdene sammen. At de lærer at den ikoniske representasjonen av mengde hører sammen med den språklige representasjonen av tallord. Vi går nå over fra hjerneforskning til utviklingspsykologien. Det er mange som har forsket på det, og jeg presenterer en modell som Kristin Krajewski har utviklet, men det bygger på forskning til mange andre. Modellen viser at en av basisferdighetene er akkurat det som Mats kan, nemlig å sammenligne mengder. Han ser om det er noen få, eller flere, eller veldig mange. Og det er faktisk noe som allerede spedbarn kan, som dette eksperimentet her viser. Dere ser i midten en baby og to skjermer, og babyen ser på skjermene og kan faktisk bestemme seg for å se på den høyre eller den venstre. Så hvis babyen ser på venstre siden, så ser babyen på den venstre skjermen. Så spørsmålet er, hva er egentlig forskjellen mellom det som skjer på disse skjermene? Og hvordan reagerer barnet på det? Jeg viser filmen en gang til. Dere ser at på den venstre skjermen så endrer seg antallet bestendig. Men på den høyre skjermen er det alltid like mange. Selv om størrelsen til prikkene og
hvordan de arrangert i rommet, det endrer seg, men ikke antallet. Og hvis dere ser på barnet, så er barnet tydeligvis mer fascinert av den venstre skjermen. Og det tolker forskerne slik at barnet ser at antallet endrer seg. Det er altså en av basisverdighetene. På den andre siden er det som Julie kan. Hun kan tallordene. Og på samme måten som hjerneforskningen sier at hjernen jobber med tallordene på et helt annet område enn med det å sammenligne mengder, så er det også i utviklingen at det er to basisferdigheter som utvikler seg helt uavhengig av hverandre. Julie kan ikke bare tallordene, men hun kan også tallordene i riktig rekkefølge, det som kaller vi telleramsen. Det er altså basisferdighetene. Og de er grunnlag for det som skjer videre. Og mange barn utvikler disse basisferdighetene før de begynner i barnehage. Men i barnehagealder går det videre. Da begynner det å utvikle seg et tallbegrep. Og det er først et upresist tallbegrep. Og det betyr at barn kan skille mellom noen få, mange og veldig mange. Nå ville du kanskje si, ja, men det er jo det samme som allerede Mats kunne, det å sammenligne mengder. Men forskjellen er, og derfor er det brukt gullfarge her, er at nå handler det om å bruke mengdeord. Nå kan barnet ikke bare se at det er mange, men også si at det er mange, at det er flere, eller veldig mange. Se på dette for eksempel. Hvis du spør, er det flere biler eller flere mennesker? Så vil et veldig ung barn kanskje se, ja, det er flere biler, for det ser mer ut, de er større, rekken er bredere. Men hvis man ser litt nærmere, så ser man at det er faktisk flere mennesker. Og for en femåring er det ganske lett å finne ut. Og man kan for eksempel finne det ut ved å parkoble. Hvis hvert menneske går til sin bil, så ser vi at det er tre mennesker igjen som ikke har bil. Det upresise tallbegrepet videreutvikler seg til et mer presist tallbegrep. Og det innebærer, altså telleramsen, at barnet vet at kjenner tallordene og vet at de kommer i hvilken rekkefølge de kommer, men det innebærer mer. Barnet må også skjønne at tallene har lik avstand, og at hvert av disse tallordene representerer et antall. Så et tallet representerer en stykk. To tallet, to stykker, tre tallet, tre stykker, fire tallet, fire stykker, og fem tallet, fem stykker. Og at man altså kommer fra et tall til neste til å legge til en, at avstanden fra tre til fire er det samme som fra to til tre. Det kaller vi mengdebevissthet. At barnet nå ser altså en sammenheng mellom tallordene og mengder. Men også
den ferdigheten og sammenliggende mengder videre utvikler seg. Etter hvert skjønner barnet at en mengde kan bestå av delmengder, at den kan altså deles opp i flere mindre mengder, og at hver del da er mindre, og det vil si har færre elementer enn det hele. Og hvis man legger til noe, så blir det flere, og hvis man tar bort noe, så blir det færre. Antallbegrepet utvikler de fleste barn i løpet av barnehagetida. Men der er det ikke slutt med utvikling. Det finnes mye mer som barn kan lære seg om tall. Og det vil de lære på skolen, hvordan tall henger sammen med hverandre. Den ene ferdigheten er det å skjønne at tall kan slås sammen og deles opp. For eksempel at 5 består av 3 og 2. Og det er ikke så lett å skjønne. For hvis vi ser på telleramsen, da er dette 5, tallet som kommer etter 4. Men etter hvert må barn skjønne at det er 5, 5 stykker, eller 5 tall i dette tilfellet. Og 5 inneholder 4. Og den inneholder også 3, og den inneholder 2, og den inneholder 1. Det kan man for eksempel øve med noe som jeg kaller for prikkprat. Hvor mange er det her? Det er ikke så lett å se, man kan selvfølgelig telle det, men hvis man ser litt strukturer, hvordan vi kan dele opp det, så blir det ganske spennende. Noen ser for eksempel at det er 6 og 4. Og andre ville kanskje se 4 her, og så er det 3 på hver side. Eller ser du 4 her, og så 3 og 3. Eller ser du 3 og 3 her, og så er det 2 på hver side. Eller ser du en 5 her, og så er det 4 her, og en til. Eller du ser kanskje 5 her, og så er det 5 til. Og da er vi i alle fall nå ganske sikkert at det er 10 til sammen. Den andre ferdigheten om sammenhenger mellom tall er enda vanskeligere, det er nemlig å se forskjell mellom tall. Hvis jeg sammenligner 3 og 5, så er det lett å se at det er flere, 5 er flere, 5 er mer, 5 er større. Men å se hvor mange det er flere, at forskjellen er 2, det er vanskelig. Hvis vi ser for eksempel en gang til på denne oppgaven her, det var som sagt ganske lett for 5-åringer å se at det er flere mennesker enn biler. Men hvis du spør hvor mange flere mennesker enn biler er det, så er det et veldig vanskelig spørsmål som de fleste av 5-åringer ikke klarer å besvare. Men det kommer også litt an på hvordan man stiller det spørsmålet. Hvis jeg for eksempel spør i stedet, hvor mange mennesker har ikke en bil? Så er det matematisk sett den samme situasjonen, men det er lettere å besvare, for da kan hver menneske gå til sin bil, og så ser vi at det er 3 mennesker igjen som ikke har en bil. Da blir denne relasjonen, det forholdet mellom den ene mengden og den andre mengden plutselig også en mengde, nemlig en mengde av de mennesker som ikke har bil. Og nå skal vi gå videre til matematikken. Vi har sett i hjernen finnes det en skille mellom
å sammenligne kvantiteter, mengder, og å telle telleramsen. Og det har vi også sett i utviklingen av barns matematiske forståelse, eller tallforståelse. Og det samme finner vi i matematikken. Georg Cantor har utviklet en teori om mengder, mengdelæren. Og det skal denne videoen handle om. På den andre siden har vi Giuseppe Peano med Peano-aksjomene, som beskriver hvordan telleramsen fungerer, og det finnes en annen video som handler om dette. Og så vil jeg også nevne John von Neumann, som på en viss måte har laget en sammenheng mellom disse teoriene. Men hvis du vil høre litt mer om det som han har funnet ut, så må du gå fordypningen. Så når vi skal sammenligne mengder, er det mulig å gjøre det uten å telle? Piaget har gjort det følgende eksperimentet med barn. Her er det blomster. Er det like mange som vaser? Ja. Kan du sjekke? Nei, det er ikke like mange. Det mangler to. Nå er det like mange. Og nå må vi ta ut blomstene for å skifte vannet. Er det like mange blomster som vaser? Nei, det er flere blomster. Vi kan altså bruke parkobling for å sjekke om det er like mange, og vi trenger ikke å telle dem. Det er like mange blomster som vaser, fordi det er en vase til hver blomst. Men hvorfor mener barnet at det er flere blomster nå? Her stoler barnet mer på det visuelle inntrykket enn på sin kunnskap om at det må være like mange. At det må være like mange, det kaller Piaget for konservering av antall. Og det henger sammen med at parkobling er en ekvivalensrelasjon, og den er refleksiv. Som betyr at vi kan koble hver blomst til seg selv. Og derfor vet vi at antallet ikke endrer seg så lenge vi ikke legger til noe eller tar bort noe. Det er like mange blomster som det er. Relasjonen er også symmetrisk. Det spiller nemlig ingen rolle om vi kobler blomster til vaser eller vaser til blomster. Det er en blomst til hver vase, og en vase for hver blomst. Det er altså like mange blomster som vaser som det er vaser som blomster. Men er denne relasjonen også transitiv? Det kan vi sjekke med det følgende eksperimentet. Jeg vil gjerne putte en lilla og en hvit blomst i hver vase. Kan du telle de lilla blomstene? En, to, tre, fire, fem.
5, 6, 7. Kan du telle vasene? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kan du telle de hvite blomstene? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Er det like mange? Vet ikke. Hvis det er en lilla blomst til hver vase, og en vase for hver hvit blomst, så må det være like mange hvite blomster som lilla blomster. Det er hva transitiviteten forteller oss. Nå har vi altså funnet ut at parkobling er refleksiv, symmetrisk og transitiv. Det betyr det er en ekvivalensrelasjon, og det betyr at hovedsetningen gjelder. Og den sier egentlig ikke noe annet enn at vi kan bruke parkobling for å klassifisere mengder. Og før du fortsetter med videoen, burde du prøve det selv. Her er det mange mengder. Og det finnes forskjellige måter hvordan man kan klassifisere dem. Det er for eksempel her noen mengder som inneholder mat. Og andre er relatert til reise. Og her er det idrett. Og forskjellige ting. Men vi skal klassifisere dem etter kardinalitet, det vil si etter antall elementer. Og da bruker vi parkobling, så vi skal finne mengder som har like mange elementer. For eksempel disse to har ett element hver, så de hører da sammen. Og så kan jeg fortsette, så det er flere elementer, så den tilhører ikke den klassen. Men her er det for eksempel en som har også ett element, og der er ett element, men her er det også flere. Så kan jeg gå rundt, ja, her har jeg mengde til med ett element. Og så har vi her to elementer. Og det har vi for eksempel også her, i alle fall hvis jeg ikke teller hver banan for seg selv. Og her har vi to, men her har vi tre. Så da samler jeg alle med to elementer her. Og da ser jeg at den mengden har også bare ett element, så den kommer hit. Og her har jeg funnet en til med bare ett element. Men den, har den like mange? Nei, det har flere, så da kommer den hit. Og den har jo like mange som den. Da kan jeg se ved å parkoble. Det har også like mange som den. Men den for eksempel, den har flere. Og så har jeg her, den har færre enn den, men den har like mange som den. Så da kan jeg ha den hit. Og den har også like mange som den. Og den har like mange som jeg ser ved parkobling. Og så har vi den, men den har flere enn den. Det har like mange som den.
Og så har vi her, og det er jo mange flere enn disse, men det er også flere enn disse. Og så har vi den, men det er faktisk like mange som her. Og så har vi her, det er også like mange, men det var som sagt flere. Og det er faktisk like mange som det. Så nå har vi laget en klasse med mengder med bare ett element, og en klasse med mengder med to elementer, og en klasse med mengder med tre elementer, og en klasse med mengder med fire elementer, og en klasse med mengder med fem elementer. Og alle disse mengdene med ett element, og enda flere, nemlig alle mengder som finnes som har bare ett element, de representerer ett-tallet. Og alle mengder med to elementer representerer to-tallet. Og alle mengder med tre elementer representerer tre-tallet. Og så videre. Og det er det som barn må lære seg om tall. At hvert tall betegner en hel klasse av mengder som har alle like mange elementer. Så tretallet betegner alle mengder med tre elementer. Og hver mengde med tre elementer representerer tretallet. Takk for meg.